Han han var nok svært ivrig på å vise seg fram også I kveld. Hadde jo egentlig ikke ingen skuffelse blant publikum heller. De stor fornøyd med å få Isaksen og Hannibal på lag. De har jo også erfaring sammen tidligere. De bestet jo på heteslag da de gikk mot Argun og Dan Sebastian Recognito, som nok vil dukke opp senere. Og siden de her to lagene møtes nå, så vet du at den tredje semifinalen vil være Recognito mot Grunknito. Ja, spennende. Og det jo litt morsomt også at vi har den svenske mesteren på den ene siden og den norske på den andre. Og det ikke så veldig mange svensker I publikum I dag, det kan vi altså høre. De vel på jobb på 7-11 eller en annen 7-11. eller en tredje 7-11. Denne kampen ledes av dommer Allan. Det riktig, og det hans første kamp som dommer, så han kaster vi rett ut I, på djupet. Og for bare ønske han lykke til. Ja, det fire store mennesker han skal holde orden på I denne turneringen nå. Snart kampen! Her kom det til enighet. Der vi altså I gang det som må kunne kategoriseres som en landskamp Norge mot Sverige. Det omtrent jamstore disse to karene I ringen nå. Og de to som står på utsiden også relativt jamstore. Ja, de utfyller hverandre på et samme vis egentlig, begge to lagene når de to... veldefinert muskuløse som Steinbolt og Isaksen og så har du de kompakte buntene med Harley og Hannibal det noen muskelbunter altså de stoler ikke helt på hverandre ser du Isaksen prøver å være ryddig og hilse pent Steinbolt ikke helt på samme Dette går fort. Ja, kjapp teknisk wrestling her, både av nordmannen og svensken. De første prøver de å syke hverandre ut, og så prøver de angrepet, og de hadde hverandre begge to. Det gikk veldig fort fram og tilbake igjen. Det var bare for å måle styrke. Der det clinch igjen. Det Isaksen som har en lock. Skjoldlock fra Steinbolt. Opp igjen I en Norris Slam. Demonstrerer styrke ved å bruke lang tid. Det kanskje litt for lang tid. Ja, antydelig. Anlegg og en fin lås der av Isaksen. Åh, nydelig hitlås. Det med seg. Jeg ser det forskjellen. Erik Isaksen brukte 2 sekunder på å følge opp bodyslammen med en elbow drop, mens Steinbolt brukte nesten et halvt minutt. Ja. Og det var en serie elbow drops faktisk, så Isaksen har klart å beholde den her. Nei, det var skjer, men hva det han gjør? Det der jo ufint. For å få bytte inn, og nå får vi se hvem den største og kraftigste I ringen. Han norsk, og han svensk. To mastodonter her altså. Han ene svensk mester. Ja, det ingen som ville la seg rikke. Dette like mye psykisk mellom ditt to gutta som skal demonstrere at de nekter å legge seg for den andre. Der går vi for klosslein, men det ble bom. Nei, og det klosslein. Double klosslein.
Och ringen rister när den kraschar på backen. Eller rum rister faktiskt. Så langt så er det ganske enlydig, og der tagger de ut. Begge to er tilbake med Steinbolt og Isaksen. Erik Isaksen kjører Steinbolt i matta gjentatte ganger her. En Irish whip, og hva får vi da? Power slam, og den... En kompakt power slam og en pin. Tror du det pannekaka kommer nå? En pleie å komme etter power slam. Neida, han har mer å gi. Der var ikke helt tillatt. Ja. Finroll fra Steinbolt som går opp. Steinbolt har lang tid altså. Han bruker lang tid, han veldig ivrig på å vise seg fram. Åh, veldig splash, men knæren til Isaksen det eneste som møter Steinbolts kropp i den dette ned mot matten. Isaksen en ringrev, får jeg nesten si. Ja, hvor stor er. Luring. Men han rekker jo faktisk ikke tagget ut. Nei, Harley raskere enn han ser ut som. Og det sparket der satt rett i mellomgålet på Isaksen. Så nå spørs det om hva svenskene klarer å utnytte det her overtaket. Splash i hjørnet, et fullt av en suplex. Da det Harley Bridge som har den her forløpig. Ja, det hjelper lite å snakke om snøen som falt i fjor. Men det der kanskje litt rann holdmodig. Ja. Hele grommerister for disse to slengene, André. Ja, en senton. Og en ny pin. Begge lagene samarbeider godt, tagger ofte, bruker en tid de har tilmålt sammen inn I ringen etter hver tag. Ja, jeg synes kanskje Hannibal noe tilbakeholden her, altså greit å spille med rene kort og sånt nå, men Isaksen han på dypt vann nå også. Hva skjer nå? Ja, Steinbolt utnytter dommer Erlands uerfarenhet, og Harley utnytter det godt. Ja. Harley Ridge, og så kveler Isaksen I hjørnet, mens Steinbolt forleder oppmerksomheten til Erland som har sin jomfrukamp I dag. Tagmatchet jo ikke det enkleste å dømme, og hadde det vært I en annen situasjon så hadde kanskje alle fått prøvd seg først I en singlesmatch, men... Her har vi ikke tid til å vente. Next, det har vi ikke. Men nå Hannibal I hunden. Her kommer Hannibal. Og løfter opp 150 kilo tunge Harley Ridge. Harley Ridge går I bakken med et smell. Og han trekker mot feil hjørne. Ja, det var urutinert, og her kommer en rekke shoulderblocks. Og av våre I hjørnet, da kommer en avalanche til, tenker jeg. Og en ball som close line, som sender den store svensken I bakken. Steinbolt raskt inne på å prøve å bryte. Ja. Veldig smart. Isaksen poengterer det, men... Nå tyder det på at dommeren også nok en gang mister oppmerksomheten på det som egentlig skjer I kampen. Ja. Oi! Oi, et spark I hodet. Nei, dommer Allan Notsvister her av Isaksen som var ute I ringen. De svenskene bare tok situasjonen. Det skjønner jeg veldig godt. De ikke her for å bli vannet, hverken med norske vestland eller publikum. Powerbomb! Og det var nære på. Det ikke mange som har powerbombe Hannibal. Bjørn Sam gjorde det på Power Slam, men det her var da show nummer to. Den store Hannibal har blitt powerbombe.
Jeg synes Harley Rage gjør en glimrende jobb her. Hva skal du gjøre nå? Få frem kne, ja. Rett I skuldra. Og nei, der Isaksen ute og fanger oppmerksomheten til dommerallene igjen. Det ikke sånn det skal være, altså. Det ser ut som at Sandholt har en kravat på Hannibal. Sakte men sikkert tapper Hannibal for kreftet. Og alle fire ringen må jo være klar over det at vinner den kampen her. Har han kanskje en liten timmes pause, så det kamp på nytt. Ja, I finalen så det alle mot alle. Da altså tre lag som skal møtes. Ja, eller to og et halvt. To og et halvt siden Victor Dahle allerede har kommet seg fram alene, stemmer. Det var nære tre. Ja. Steinbolt stiller inn, men det hjelper ingenting. Nei, da han blir fanget av Hannibal opp på skuldrene, og da vet vi hva som kommer. Simone drop! Oh. Det tok hardt på Hannibal også, dette så det ut som. Ja, det var et realt løft. Nå begge ute etter å tagge inn partneren sin. Nei, han nå holder I. Ja, der har vi tagg på begge to. Isaksen går inn første. Ja, blokkerer begge angrepene fra Harley Rage. Og blokkerer også det tredje. Men Harley reverserer, sender Isaksen inn I hjørnet. Isaksen løfter beinet. Spistøver der, Harley Rage. Og der går Isaksen også etter partner Steinball som står utenfor. Steinball rammer det ut I publikum. Harley Rage fikk en stor Isaksen der også. Oh! Oi, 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 der ligger Harley veldig godt plassert. Åh, oh! kanonkler da. For en serie, for en serie. Kanonkler da, rett I den svenske. Harley Rage kom inn frisk og opplagt. Det hjalp ingenting for tre tett og en badhette fra Isaksen, og han sitter nå I hjørnet slått ut. Nå et dobbelt team her. Ja, double suplex. Spørs om ikke langt inn med en avgjørelse nå, men Steinbolt kommer seg. Der kommer Steinbolt inn. Han kommer seg inn, og det full kaos her. Det full kaos. Og skrem suplex I Steinbolt på. Vi tar begge to. Nei, han kommer seg inn. Ruller unna. Ja, det var noe av det smarteste han har gjort her I dag. Ja, ja. Han fått hæren til Steinbolt I ansiktet, så hadde ikke det vært noe som helst hyggelig. Nei. Stakkars dommer Allan som tar dette som sin første kamp. For nå går kampen overalt. Nå de ute I publikum. Det norske laget har hver sin svenske wrestler ute I publikum, og det choppes, og det smelles, og det dunkes, og denges overalt. Overalt, foran og bak publikum, alle andre steder enn I selve ringen, faktisk. Hvor det Harley og... Oi, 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 han bare ligger rett I veggen, har litt kamera på det der. Det så ikke godt ut. Der har vi altså Harley Rage sendte Hannibal rett I veggen. Og nå både Steinbolt og Harley Rage sammen. Om å ta Erik Isaksen som igjen. Hannibal helt ute. Isaksen blir rullet inn I ringen. Der kampen tilbake igjen I ringen, og det bare der den kan avgjøres. Der kommer Hannibal. Ser han komme sakten sikkert mot ringen for å hjelpe Isaksen. Sen skal han dobbelt til Isaksen fint. Isaksen I matta. To! Og Hannibal kommer ikke inn. Harley Rage satte en stopper for det. Men det var nære. Det var nære på. Det kom til to. Oh! Nydelig kast. Isaksen fortsatt midt I ringen, men det går bare til to.
Dette går dårlig for Norge hvis Isaksen skal ha skuldrene I matta så ofte. For nå det dobbeltteam fra det svenske laget. Avbryt, Klausland forsøker, dobbelt dropkick! Och sende Steinbolt in I Harley och här kommer det vara en Klausland ja, och Harley ut med en. Steinbolt får bakhållsangrepp på Isaksen. Northern Lariat på Isaksen där. Men han vänder sig ryggen till Hannibal. Ut med svensken. Bägge svenskarna är nu på utsidan av ringen. Och vad sker? Oj! Detta är galskap. 120 kilos Hannibal kom flygande över repan. Ett svart och rött missil från Norge. Och kastar Steinbolt in till Isaksen upp på skuldran. Kjendisen! Oh, det natta for Steinbolt. 2-3! Det var en hard og spennende kamp, men det Norge som går seirende ut. Det var en overraskelse fra start til slutt dette her. Hannibal kom ut uten partner, så introduserer han altså selveste Norgesmester, ikone Erik Isaksen som sin partner. Og nå de altså videre etter å ha slått ut den svenske mesteren Harley Rage og hans partner Steinbolt I Sveriges elit.